I løpet av årene 1942 til 1945 satt 200 kvinner som fanger i SS strafgefangenlager Falstad i Nord-Trøndelag. Kvinneloftet var en særavdeling i SS-leiren. Her var kvinnene fordelt på eneceller, tomannsceller og en større sal. De fleste kvinnene var norske, men det var også et mindre antall østeuropeiske og finske blant dem. Enkelte av kvinnene var anklaget for å være såkalte gatepiker. Disse sonet som oftest bare for kortere tidsrom i leiren. Noen av kvinnene satt som gisler for fedre, brødre, ektemenn eller sønner. Mange var arrestert for motstandsarbeid. De første kvinnene kom til leiren i august 1942 og satt den første tiden fullstendig isolert fra de andre fangene. Først ved årsskiftet fikk noen av kvinnene komme ut i arbeid. De ble da satt til den tids tradisjonelle kvinneoppgaver. Det var forbudt for mannlige og kvinnelige fanger å kommunisere med hverandre. Likevel forteller flere av kildene at kvinnene oppnådde kontakt gjennom sine arbeidsoppgaver. Vaskekjelleren fungerte i perioder som sentral for distribusjon av smuglergods, som brev og pakker. Også små fangearbeider ble utvekslet som gaver mellom mannlige og kvinnelige fanger. Kildematerialet gir oss et bilde av ganske rolige dager i kvinneavdelingen på Falstad. Kvinnene forteller likevel om en hverdag preget av engstelse for familien og for framtida. De var redde for at informasjon skulle lekkes til vaktmesterinnen eller en av de mannlige vaktene, og unngikk derfor å snakke sammen om sin egen bakgrunn. Flere av dem hadde vært gjennom tortur før de kom til Falstad og fryktet nye avhør. Til tross for frykten og isolasjonen, la tida i fangeleiren også grunnlag for livslange vennskap. Mm-hmm.